Vi driver og vandrer på fjellet. Hatt ingen planer egentlig om å bade eller være litt vanlig I det hele tatt. Men så så jeg det der. Og det så jo litt fristende ut da, kan man si. Må I hvert fall sjekke. Så det må I hvert fall sjekkes ut. Ok, skal vi bare dypesjekke? Ja. Ok, jeg hadde ikke noe interessant om bading, men jeg har selvfølgelig med badedrakt. Altid sjekke om det gjør nok før det hopper.